Kjære Gud, gi meg en million, så kan jeg hjelpe mange mennesker. Det er nok mange som kanskje tenker sånn, eller har tenkt sånn. Og vi ber Gud, gi oss masse penger, så skal vi dele og gi til de fattige, tenker vi. Så tenker kanskje mange at hvorfor frelser ikke Gud de menneskene som har masse penger? Så kan de hjelpe verden til å bli et bedre sted for alle. Det som er det største problemet med de som har masse penger, det er at de blir veldig ofte glad i pengene sine. De vil heller ha mer penger enn å gi bort noe av det de har. Og hvorfor er det slik, tenker du kanskje? Jo, fordi penger blir veldig ofte en avgud for mange. Det blir en mani etter å stadig få mer og mer. Men tilbake til vår bønn. Gud, vær så snill og gi meg en mill. Så skal jeg hjelpe andre. Det er ikke slik Gud vanligvis gjør det. Jo da, det kan hende Gud velsigner med masse penger. Gud kan velsigne på den måten. Men da er det utrolig viktig å forvalte pengene på en riktig måte, etter Guds vilje. Så kan du lure på hva Guds vilje er i dette. Jo, Gud vil at du skal hjelpe så mange mennesker som mulig med de midlene som han gir deg. Men Gud ønsker først og fremst og se om du er villig til å gi av noe av det du har, uansett hvor lite det er. Gud gir oss ikke mer enn det vi kan forvalte. Og han ønsker å se om vi er villig til å dele med andre av det vi har, uansett hvor lite det er, før han vil gi oss noe mer. Gud ønsker å se om vi er tro i det lille. Og jo mer du forvalter dine penger og midler etter den måten som Gud ønsker, jo mer vil han velsigne deg tilbake. Den som er tro i lite, vil han sette over mye, står det. Men her er det mange som misforstår. Dersom vi gir bort noe som andre mennesker ser, og at du får skryt for, da har du allerede fått din lønn, står det i Bibelen. I Matteus 6,1 så står det: «Pass dere for å gjøre gode gjerninger for øynene på folk, for å bli sett av dem. Da får dere ingen lønn hos deres far i himmelen. Når du gir en gave til de fattige, skal du ikke utbasunere det, slik hyklerne gjør det i synagogene og på gatene, for å bli æret av mennesker. Sannelig, jeg sier dere, da har dere alt fått deres lønn. Når du gir en slik gave, skal ikke venstre hånd vite hva den høyre gjør, for at det skal være en gave i det skjulte, og din far som ser i det skjulte, skal lønne deg.» Ja, Gud han ønsker å se om du er villig til å gi med hjertet ditt, eller om du gir for å vise at du er god. Gud lønner en som gir av hjertet sitt, uansett hvor mye det er snakk om. Men dersom du ønsker å gi mye til mange mennesker, men ikke har så mye, da kan du begynne å gi av det du har. Dersom du gir av hjertet ditt, så vil Gud alltid velsigne deg tilbake. Du kan ikke overgi Gud, uansett hvor mye du gir, så vil du ikke kun overgi han. Han vil alltid velsigne deg tilbake, så du ikke skal bli fattig av å gi. Dersom du gir av et oppriktig hjerte. Jeg blir av og til ganske fortvilet
når jeg snakker med mennesker, og de ikke vil tro. De sier at de ikke kan tro før de ser noe bevis. Og jeg ser og merker dette nesten hver eneste dag. Mennesker som ikke vil tro. Det er enormt mange mennesker i dag som trenger å høre evangeliet i det landet vi bor i. Vi tror kanskje at Norge er et kristent land. Jo da, vi kaller oss jo det. Men det er ikke mye igjen av den sanne, gudsfryktige kristendommen som det en gang var. Og min far sa en gang, enten så er du en misjonær, eller så er du en misjonsmark. Hva er du? Er du en misjonær for dine venner, for din familie, for dine naboer, og så videre? Eller er du en misjonsmark som virkelig trenger å høre og forstå Guds ord og bli kjent med Gud? Det er mange som bare vil tro på sin måte i dag. De vil ikke rette seg etter alt som står i Bibelen. De har en selvkonstruert gudstro. De vil leve som de ønsker, ikke høre på hva andre sier. Det er nettopp derfor Jesus sier at dersom du ikke blir som et lite barn, så vil du ikke komme inn i Guds rike, sier han. Og i Matteus 18,3 så sier han, «Sannelig jeg sier dere, uten at dere vender om og blir som et barn, kommer dere ikke inn i himmelriket. Den som gjør seg selv liten som dette lite barnet, han er den største i himmelriket.» Mange vil ikke tro, eller bli som et lite barn. De vil tro det som høres fornuftig ut, og det som er etter menneskenes forstand. Et lite barn, det tror jo på sine foreldre. Når for eksempel mor sier til et barn at det skal få mat, dette barnet tviler ikke på at mora vil gi det mat. Og det er denne troa Gud mener. Derfor bruker Gud et lite barn som eksempel her. Fordi et lite barn har en tro som vanligvis ikke er forstyrret av omstendighetene eller egne fornuftige meninger. Derfor bruker Gud ikke en tenåring som eksempel her. En tenåring vil stort sett bare tro på seg selv, og vil stort sett kverulere på det aller meste som blir sagt. Og i Lukas 7,50 så sier Jesus til en kvinne, «Din tro har frelst deg.» Det er troa som fører oss til Gud. Og Jesus var også fortvilet over menneskene på den tida. Og i Matteus 17,17 så sier Jesus, «Din vantroe og vrange slekt, hvor lenge skal jeg være hos dere?
og hvor lenge skal jeg holde ut med dere? Kom hit med gutten, og Jesus talte myndig til ham. Den onde ånden for ut av gutten, og han ble frisk i samme stund. Da disiplene ble alene med Jesus, så spurte de, hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Fordi dere har så liten tro, sa Jesus. Sannelig, jeg sier dere, om dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette fjellet, flytt deg herfra til dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Mange mennesker lurer på hvorfor Jesus bruker lignelser når han taler til mennesker. Dette forklarer Jesus i Matteus 13, 10. Da kom disiplene til ham og spurte, hvorfor taler du i lignelser? Og han svarte, dere er det gitt å kjenne himmelens rikes hemmeligheter, men dem er det ikke gitt. For den som har, han skal få, og det er i overflod. Men den som ikke har, han skal bli fratatt selv det han har. Derfor taler jeg til dem i lignelser, fordi de ser uten å se, og de hører uten å høre eller forstå. På dem blir dette profetordet av Jesaja oppfylt. Dere skal høre og høre, men ikke forstå. Se og se, men ikke skjelne. For dette folks hjerte har blitt fett, tungt, hører de med ørene, og øynene har de lukket til, så de ikke kan se med øynene. Ikke høre med ørene, ikke forstå med hjertet, og ikke vende om, så jeg kan helbrede dem. Men salige er deres øyne, for de ser, deres ører, for de hører. Sannelig, jeg sier dere, mange profeter og rettferdige ønsket å få se det som dere ser, men fikk ikke se det. Og høre det som dere hører, men fikk ikke høre det. Det er mange ting i Bibelen som kan være vanskelig å forstå. Men når Jesus sier at veien er smal, da mener han ikke veien til kjøpesenteret eller til Vinmonopolet. Det er veien til himmelen som han mener er smal. Noe av nøkkelen til å forstå Bibelen og Guds ord er noe som min far skrev ned i sin Bibel. Og da skriver han, les som det står, tro som det står, og gjør som det står, og det blir som det står. Dette tror jeg det er mange mennesker som ikke gjør i dag. De leser som de vil, de tror som de vil, og de gjør som de vil. Men da blir det sjeldent som de vil. Da blir det som regel et kaos. Det er på samme måten i dag som Jesus sa til menneskene den gangen, du vantroe og vrange slekt. Det har ikke forandret seg så mye på 2000 år, dessverre. Nei, Gud, han gir ikke en million til noen, dersom dette fører til at de glir lenger bort ifra han. Pengene i dagens samfunn er nok dessverre blitt en av nåtidens største avguder. Alt i denne verden dreier seg om å jobbe, tjene penger, for så å bruke opp pengene. For å jobbe igjen, og tjene penger, og bruke opp pengene igjen. Vi har et umettelig behov for å kjøpe nye ting hele tida. Og det blir en mani for mange. Du har sikkert hørt uttrykket mange ganger, og jeg blir så glad når jeg får kjøpt meg noe nytt. Selv om vi egentlig ikke trenger noe nytt i det hele tatt. Men hvor lenge varer denne lykken? Nei, det varer ikke lenge. Behovet for nye ting
Det er også blitt en mani i samfunnet i dag. Det er ikke der Jesus ønsker at vi skal leve. Dersom du er avhengig av å måtte kjøpe nye ting hele tiden, så trenger du virkelig å bli fri i dette. Dette er noe som vil komme til å ødelegge livet ditt, dersom du fortsetter i dette sporet. Det er jo så mye snakk om klima i dag, og i denne tida. Og da er jo dette en av de tingene du kan gjøre, som vil hjelpe klimaet. Slutt å kjøpe ting som er helt unødvendig. Og da vil du også kanskje se plutselig at du begynner å få noen penger til overs. Og disse pengene kan du bruke til å hjelpe andre, som har mindre enn deg selv. Gud, han elsker en glad giver, som det står. Og dersom du ikke er glad, så prøv å begynne å gi til noen som trenger det. Da vil du bli glad. For dette er en ting som blir glede av. Og så du vil kjenne ditt hjerte. Jeg har lest en artikkel om å gi, og her stod det: skriv opp hvor mye du gir, så vil du se hvor lite du gir. Og det sto videre, en misjonærkvinne sa det slik: når jeg skal gi min kollekt, så kommer Satan til meg med alle slags innvendinger. Men så har jeg lært meg å si: tier du ikke still nå, så gir jeg det dobbelte. I Matteus 12,41 så kan vi lese om enka som ga det hun hadde. Da kom en fattig enke og la to skjerver, det er en øre, i kollekten. At kvinnen var enke betyr først og fremst at hun sto uten en forsørger. Hennes fattigdom forklarer Jesus at hun ga alt hun hadde, alt hun eide og alt det hun hadde å leve av. Det er vanskelig å overføre pengeverdien fra det gamle Romerriket til i dag, men to sånne småmynter verd noen få øre. En lepton var den minste mynten i bruk i den tida. Det var en liten kobbermynt. Og denne kvinnen ga to slike kobbermynter. Det viser jo at hun ga dobbelt så mye som det minste beløpet på den tida. Hun ga tross alt begge myntene hun hadde. Og hvor mange gjør det i dag? Og gir alt de har? Alt de har. Det er ikke mange. Videre i vers 43. Og han kalte til seg sine disipler og sa til dem: sannelig, jeg sier dere, denne fattige enken
har gitt mer enn alle de andre som la i tempelkisten. Jesus han flytter fokuset fra pengenes verdi her og over til prosenten. Og prosenten her for den enka, det var 100% av det hun hadde. Og som det står i Lukas 13, 30, det sier stadig at de siste blir de første i Guds rike. Og dette er et av eksemplene på det. Den som sår sparsomt, han skal høste sparsomt, står det. Og den som sår rikelig, han skal høste med rik velsignelse. Og det som denne enka ga, det viser at hun ga seg helt over i Guds hender med hele sitt liv. Hun hadde overlatt alt til Gud. Også hva hun skulle leve etterpå. Og i Matteus 6,31 så illustreres det som denne enka gjorde. Hun overlot alle bekymringene til Gud. Vær derfor ikke bekymret og si hva skal vi ete, eller hva skal vi drikke, eller hva skal vi kle oss med? For alt slikt søker hedningen etter. Men deres himmelske far vet at dere trenger alt dette. Så søk da først Guds rike og hans rettferdighet. Så skal dere få alt det andre i tillegg. Vær da ikke bekymret for morgendagen. For morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Hver dag har nok med sin egen plage. Dersom du skal gi til noen menighet eller organisasjon, så spør Gud først hva som er riktig å gi. Spør han om det er riktig å gi det du tenker at du skal gi. Dersom det er Gud som står bak det som mennesker setter i gang, så vil det alltid holde. Dersom Gud har satt i gang noe, så blir det alltid seier. Gud starter ikke noe som blir et nederlag. Det som Gud har starta, det går ikke konkurs. Be Gud om å vise deg hva du skal gi, og hvor du skal gi det hen. Ikke hør på mennesker, hør på Gud, og gi det som står i Bibelen. Gi i det skjulte, så skal Gud lønne deg rikelig. Og frykt ikke for morgendagen, for Gud, han er allerede der. Så tenk gjennom livet ditt. Husk å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer, hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube. Etter at de er sendt på Gospel-kjernen. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigne deg videre i livet, og det du står i. Husk, valget vi tar, det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is over.